På en konferanse om beredskap så må vi jo bruke litt tid på å snakke om worst case scenario. Kommunene har jo en rolle også i forsvaret av landet vårt. Og vår neste innleder er generalløytnant. Han er sjef i forsvarsstaben, og dette er altså en mann vi bør lytte til. Vær så god, Erik Gustavsson. Ja, i og med at dere skal lytte til meg, så håper jeg mikrofonen virker i hvert fall. Tusen hjertelig takk for å bli invitert til å komme og snakke på en konferanse om beredskap. Det er alltid spennende. Det var ikke fullt så spennende å bli spurt om å snakke om kommunenes rolle. Det er ikke noe jeg tenker på hver dag. Mitt forhold i hovedsak er at jeg har bodd i mange kommuner, og jeg har jobbet i flere. Og det betyr at jeg har vært pendler da. Så det liksom, det er... Det er ingen tvil om at det har en viktig rolle, og det kommer jeg tilbake til. Jeg kommer til å starte litt bredt. Nå hjalp jo Espen Barth Eide veldig godt på det, slik at jeg trenger ikke å ta hele bildet. Men jeg kommer til å starte litt der ute, og så snevrer meg ned, og så ender jeg på kommunen. Jeg skal love dere det, at jeg kommer dit til slutt. Men jeg kunne ha begynt motsatt, men jeg prøver andre veien. Og som jeg sa, når jeg snakker beredskap, så er vi veldig ofte på fylkesmannnivå. Og direktøren i DSB forteller meg veldig ofte at det, liksom, det er fylkesmannen som er kjernepunktet, og det er der innslagspunktet er. Så vi har prøvd, og vi kommer oss ned på neste nivå da. Selv om Barth Eide snakket en god del om trussel som sådan, så kommer jeg til å fokusere noe mer på, for å kalle det, på den tradisjonelle trusselen. Ikke på grunn av at jeg ikke er klar over at IKT, cyber, påvirkning, alt det her er viktig. Så kommer jeg nok til å fokusere litt mer på den tradisjonelle dimensjonen. Og grunnen til det er at det er i hovedsak det vi dimensjonerer forsvaret etter. Det betyr ikke at vi ikke kan være med å gjøre andre ting. Det som for oss, så har vi fokus på Russland. Ikke på grunn av at Russland oppfattes til å være en militær trussel, men på grunn av at Russland er den den er og ligger der det gjør. Det er grunnen til at vi faktisk fokuserer litt på hva Russland gjør. Og det vi ser, det er at vi ser et Russland som i stor grad moderniserer sitt forsvar, bruker mye penger, jeg skal ikke begynne å diskutere prosenter, men de bruker mye penger på faktisk å modernisere forsvaret sitt. De har utviklet våpen med langt større presisjon og med langt lengre rekkevidde. Og da er det med referanse også til statssekretæren, altså hva er det egentlig vi nå skal beskytte oss mot? Det er det som er litt av poenget mitt med det. Og de har utviklet en evne og kapasitet til å transportere styrkene sine, kapasitetene sine, mye raskere enn tidligere. Russland har et jernbanenett som er ekstremt godt utbygd. Det betyr at de kan transportere raskt fra øst mot vest, fra sør mot nord, og forsøkt også motsatt. Det er det som egentlig er viktig for oss. I tillegg så har de en strategisk base oppe på Kola, tett inn på den norske grensen, hvor de deres viktigste kapasiteter er, altså det de har av strategiske atomkapasiteter. Ikke for at de skal bruke dem mot Norge, men det er viktig å beskytte dem for å kunne bruke dem der hvor de trenger dem. Det er det som er viktig for oss å tenke på i den sammenheng. Jeg skal ikke gå veldig mye inn på NATO, men NATO ser jo det samme bildet. Og har da, basert på det, begynt å gjøre en del tiltak, hvor de blant annet har økt nærværet langs den NATO-russiske grense, spesielt i Baltikum, hvor Norge også bidrar med styrker. Norge har også respondert med å øke sitt nærvær i Nord-Norge. NATO er i ferd med å endre kommandostrukturen på grunn av at de ser at den måten de hadde for å lede operasjoner på, den var tilpasset en annen hverdag. Den er ikke tilpasset det å forsvare NATO-territoriet, men i større grad var den dreid mot å lede operasjoner utenfor. Og de gjør da samtidig også noe med planverket sitt. Men oppi det bildet her så er det viktig å understreke at for NATO så er det mye mer enn Russland. Barth Eide var inne på Midtøsten. Det er selvfølgelig en stor bekymring, også for NATO, ikke minst nasjonene i sør. Og så er det viktig, slik jeg ofte sier, å understreke når det gjelder Russland,
så er det viktig at også Russland, da, basert på de kapasitetene utvikler, ikke nødvendigvis en øst-vest-trussel, men en, som jeg sier, 360 grader. De kan faktisk dekke hele Norge med presisjonsvåpen fra sine egne baser på Kola. De trenger ikke å gå inn i Norge. De kan faktisk ta det enten fra internasjonalt farvann eller fra Kola. Og det ting som da jeg mener verdt å legge verke til, også for kommunene, i forhold til hva det vi faktisk skal beskytte oss mot. Så det at kommunene litt bevisst på det, i diskusjoner om heimevern, om mer militære i kommunen, om mer dekningsrom, om objektsikring, alt det her, så det viktig faktisk å ha et bilde av hvilken trussel vi snakker om. En som dere alle kjenner, han traff jeg for noen rett før jul, og han kom bort til meg, han heter Kåre Willoch. Og så sier han, du sier han, og da grunnen til at han kom bort til meg var at jeg var lett gjenkjennelig uniform. Ikke på grunn av at jeg kjenner han sånn sett, men så sier han, du sa han, tror fortsatt folk at den neste sikkerhetspolitiske krisen blir som annen verdenskrig. Og det var relatert til de diskusjonene han fanger opp i media. Og når han fanger det opp, så det viktig at vi andre også fanger det opp, tenker jeg da. Så det litt jeg skal si om trusselen, så skal jeg ikke si noe mer om det. Men det faktisk viktig å merke seg, også for kommunene, at det ikke sikkert at det det vi ser på kino med den 12. mann, og det vi opplever i den type ting, som neste settingen i Norge i en sikkerhetspolitisk krise. Og så det da alle de andre mulighetene for å påvirke Norge. Synes også det viktig å minne om forsvarets oppgaver som vi har fått, som da tildelt forsvaret. Her det 9 forskjellige oppgaver. Jeg kommer ikke til å fokusere, det sikkert mange som trodde jeg skulle snakke om oppgave nummer 9, som da veldig fokus på hvordan forsvaret kan støtte samfunnet for øvrig. Men det ikke fokus i mitt foredrag, og det ikke det jeg har blitt bedt om å snakke om. Det snakker vi veldig ofte om ellers, men jeg bare sier da, når jeg har så mange prominente mennesker fra kommunene, så det viktig å huske på at forsvaret kan støtte det sivile samfunn med alt vi har. Det ikke kun spesialstyrker til kontraterror, det ikke kun heimevern til et eller annet, men det hele forsvarets kapasitet, og hele forsvaret står til rådighet hvis det behov for det. Slik at det faktisk mulig å spørre om mer enn bare spesialstyrker. Så litt om, for da setter det litt i settingen ytterligere. Bart Eide var inne på at vi og diskuterte om vi et stort eller lite land. Når det gjelder for oss i forsvaret, så det ingen tvil om vi et stort land. Vi et stort land med stort ansvarsområde. Men vi få mennesker, det det heller ingen tvil om. Det betyr at vi avhengig av andre for å faktisk kunne forsvare det store området. Og derfor så står da det som vi sier troverdig avskrekking, det bunner i at vi avhengig av et NATO som sterkt. For at NATO skal kunne komme oss til unnsetning, så vi avhengig av å kunne ta imot forsterkningsstyrker til Norge. Vi må altså ha kommuner og fasiliteter som gjør det mulig å ta imot forsterkningsstyrker. Så trenger vi, for at det hele skal gi mening, et forsvar som faktisk også i stand til å yte motstand og gjøre en forskjell. Og det det forsvaret som Norge bygger opp, som gjør at NATO blir sterkt. Og hvis alle nasjonene gjør det samme, så det faktisk gir det mening. Og helt på toppen, så det viktig at vi har en etterretningstjeneste som gjør det mulig å fange opp at ting skjer. Om det skjer raskt, sakte eller hva det spiller ingen rolle i prinsippet. Vi må kunne fange opp at noe skjer for å kunne reagere med det apparatet her. Det var liksom bare å si det at Norges forsvar ikke bygd opp på at vi skal gjøre alt mulig alene. Så litt om langtidsplanen, skal ikke bruke mange ting på det, men da det som skjer de største endringene i den nye planleggingen, den nye forsvaret, det at vi har fått betydelig økte budsjetter så langt. Vi gjennomfører en stor modernisering og effektivisering, både i forhold til nytt utstyr, men vi gjennomfører også en stor modernisering. Forsvaret skal i langtidsperioden effektivisere for 1,4 milliarder kroner. Det betyr at vi skal hente ut og gjøre ting smartere og da være innovative, som da statsråden sa til å begynne med. Og vi gjør en del strukturelle tiltak som da naturlig og som nødvendig, blant annet stenger noen baser og oppretter nye baser. Dette nødvendig på grunn av at vi trenger et forsvar som kan reagere raskere. Vi må ha et forsvar som kan
ha bedre beredskap, større utholdenhet. Vi har over 15 år hatt et forsvar som har hatt stort fokus på å delta i internasjonale operasjoner. Det fokuset er nå endret. Det betyr at vi må dimensjonere og fokusere forsvaret på en annen måte. Og vi trenger da, for å møte den trusselen jeg viste i stad, et forsvar som har større ildkraft og bedre beskyttelse. Og så skal jeg ikke, dette er sånn typisk forsvaret man alltid viser noen firkanter. Hvis det ikke, så er det ikke en god brief. Da får jeg stryk. Men viktigheten her er egentlig ikke at dere skal kunne alt det her, men det er liksom, forsvaret er litt strukturelt oppbygd. Og i motsetning til veldig mange andre, så har vi noe som heter det operative hovedkvarteret, altså det som står her som FOH. Det er det hovedkvarteret som da er ansvarlig for all operativ virksomhet i forsvaret. Forsvarssjefen, han er da øverste sjef, og har selvfølgelig da ansvaret for alt, men han, sjefen for operativ hovedkvarteret, er delegert myndighet til å bruke forsvaret i det daglige til det som er best, inkludert støtte til sivile samfunn. Det er det topp innslagspunktet. Det er det også sa gjennom den nye bistandsinstruksen, som er gjort enklere, for nå kan vi gå direkte fra politimester til sjefen for operativ hovedkvarteret for å be om bistand. Vi trenger ikke å gå veien via et departement, ned via et annet departement, og så da få det her til. Det er det nye i bistandsinstruksen. Så har vi da de ulike styrkene, og da avdelingene under der, som er spredt rundt i kommunene. De er også selvfølgelig viktige innslagspunkt hvis det er behov for støtte og hjelp fra noen. Og det er også viktig at de er der de er, for det er en tanke bak. Jeg skal ikke bruke noe mer tid på det, men det var viktig for meg å bare fokusere på at i motsetning til veldig mange andre, så har vi et operativt ledelseselement som ikke gjør noe annet enn å faktisk lede styrkene våre til daglig. Og det er det svært få andre som har på den måten. De har ingen blandet rolle. Så driver vi faktisk operasjoner til daglig i Norge. Og det er også noe som er veldig underkommunisert, og ikke minst i den perioden hvor vi har snakket om Afghanistan og Irak og alle andre ting, så har folk lurt på hva driver vi egentlig med i Norge. Men vi bruker i dag ca. 1/3 av den tilgjengelige strukturen til å operere daglig i Norge. Vi flyr, vi seiler, og vi har folk på bakken for å faktisk ivareta alt som har med overvåkning, etterretning, myndighetsutøvelse, suverenitetshevelse og så videre. Så det er store deler av strukturen vår som er i bruk til det daglige. Det inkluderer at vi faktisk ivaretar Schengen-forpliktelsene på grensa. Fortsatt 196 kilometer. Det er det vi som ivaretar med våre vernepliktige mannskaper. Og det er liksom, nå får jeg alltid muligheten til å si det, det er en fantastisk ungdom som gjør en fantastisk jobb, og som har fått et stort ansvar, hvor de da patrullerer grensa daglig, vernepliktige mannskaper, og de gjør aldri noe feil. De gjør en utrolig god jobb på vegne av oss alle sammen i å vareta Schengen-forpliktelsene mot russegrensa. Det var ikke de som var ansvarlig for selve grenseovergangen. Og hvis, det er bare for å understreke det, det er det noen andre som har. Men de gjør den jobben veldig bra. Det samme gjør de rundt omkring. Vi har kongevakt. Jeg kan ta den. Vi har kongevakt. Vi har kystvakten som er ute og seiler. Vi seiler stort sett med nesten alle fartøyene til enhver tid. Vi er utøver redningstjeneste på 6 baser, og så videre og så videre. Så det er mye forsvaret gjør til daglig. Vi flyr Orion i Barentshavet i hovedsak. Mellom 3 og 5 dager i uka. Vi seiler det nye etterretningsfartøyet. Også daglig. Vi seiler, har ubåter, vi har fartøy. Og mye, mye mer av det her foregår nå i Nord-Norge enn det de gjorde for noen år siden. Vi flytter hæren med jevne mellomrom, eller deler av hæren med jevne mellomrom, fra sør til nord. Slik at vi driver øvelser kontinuerlig. Operasjoner. Så driver vi samtidig fortsatt operasjoner i utlandet. Langt færre mennesker, men fortsatt på veldig mange steder. Det er en politisk beslutning som er krevende for forsvaret, på grunn av at vi, å ha folk på mange steder, krever mye understøttelse. Det er mye enklere å være mange mennesker på et sted enn å være få mennesker på mange steder. Det er det som er krevende, men dette er da noen av de tingene vi gjør. Og da igjen, vi er i Afghanistan fortsatt, vi er i Irak, vi er i Midtøsten,
Vi seiler i de stående styrkene til NATO. Den ene er faktisk i Oslofjorden i disse dager. Og det er da den som heter SNMC-MG1, som da driver og leiter etter etterlatenskaper etter 2. verdenskrig og så videre. De driver i Oslofjorden i disse dager. Og så er det da det som heter Enhanced Forward Presence, hvor vi da er i Baltikum med styrker og har vært i Baltikum for å styrke nærværet i øst. Jeg skal ikke gå noe mer inn på det, for det er ikke nødvendigvis det som er mest interessant for kommunene. Så kommer jeg litt tilbake til totalforsvaret nå, begynner å nærme meg. Og der er det viktig å understreke at det er altså et nytt totalforsvarskonsept som er nå er gitt ut. Det er da gitt ut i samarbeid for første gang, tror jeg, mellom Forsvarsdepartementet og Justis- og Beredskapsdepartementet. Og det kom ut i 2015. For de av dere som er interessert i å lære noe om totalforsvaret, så er det en god lærebok. Den er ikke veldig konkret. Det er det direktøren i DSB som har fått i oppdrag å faktisk konkretisere. Men den er veldig god til å få en forståelse av totalforsvaret og totalforsvarsbegrepet. Den heter da Støtte og samarbeid, som sagt utgitt i 2015. Vel verdt å kikke på, vel verdt å lese, vel verdt å ha i bakhodet i forhold til en del av det arbeidet som også dere skal gjøre. Den skiller litt på hva som var totalforsvaret før og hva som er totalforsvaret nå. Og totalforsvaret nå er i mye større grad fokusert på gjensidig støtte. Det betyr at også forsvaret har en rolle i å støtte det sivile samfunn. Tidligere så var det en ensidig støtte. Det forrige konseptet var rett etter 2. verdenskrig. Det var en ensidig støtte. Hvordan skulle vi bruke hele norske samfunnet for å hjelpe forsvaret? Nå er det faktisk litt omvendt. Og så er det ofte litt det her med sivilt-militært samarbeid. Og hva er liksom forskjellene, men sivilt-militært samarbeid, det dekker alt det samarbeidet som foregår mellom ulike sivile aktører og forsvaret, men det er nødvendigvis ikke det samme som totalforsvaret. Totalforsvaret er knyttet til krisesituasjoner. Men det er veldig mye sivilt-militært samarbeid som foregår utover det, derfor så er den firkanten større. Og så er det da totalforsvaret, som da har et element av vår støtte til det sivile samfunn, og da det sivile samfunns støtte til forsvaret. Jeg skal ikke si veldig mye mer om totalforsvaret, men det er ingen tvil om at dette er i endring, på grunn av at samfunnsstrukturene har endret seg mye siden 2. verdenskrig. Det er en god del av de aktørene som den gangen var statlige, som vi bare kunne si at dette vi vil ha, de er ikke nødvendigvis statlige lenger. Så mye av vår støtte knyttet til totalforsvaret er nå bygd opp på at vi må gjøre avtaler, skrive kontrakter og avtale støtte. Det er ikke bare å ta beredskapsloven og si at nå trenger vi hjelp. For det er ikke sikkert at den hjelpen er der. Og så er det ikke de samme lagrene lenger, for de er på bil, Rema 1000 kjører rundt eller hva som helst. Så det er liksom Norge har endret seg betydelig, som gjør at dette er viktig å sette fokus på, men med litt andre øyne enn det vi har hatt. Så, kommune. Og det viktigste poenget mitt, det er faktisk det som står over, at kommunene fungerer. Forsvaret er ikke veldig opptatt av hvor mange kommuner det er, så lenge det ikke er huller. Det bør alltid være en kommune, det er vi viktig opptatt av. Så liksom, hvis det er mange huller, så får vi problemer. Men det betyr at det å faktisk gjøre det som kommunene skal gjøre, er det viktigste bidraget kommunene gjør til forsvaret i en sikkerhetspolitisk krise. Det er altså at kommunene funker. Dere har gjort ROS-analysen. Dere har faktisk vurdert hva som kan skje, hvordan dere skal håndtere kriser, hva dere har av ressurser, hvordan vi skal evakuere folk, og så videre. Det er ikke noe annet som er viktig for oss. Det er at kommunene faktisk fortsetter å fungere, og det er vi avhengig av. Vi er avhengig av at kommunene fortsetter å fungere. Og så er det viktig at vi faktisk involveres i noe av dette arbeidet her. Og derfor så slår jeg et slag da, for de her beredskapsrådene, og de er ikke nødvendigvis alle som har. Men for oss så er det en veldig fin møtearena, som vi gjerne ser at alle kommuner har, uansett størrelse. For det er faktisk en fin møtearena hvor vi kan møtes og diskutere og hjelpe hverandre for å se på hvordan dette fungerer. Og så vet jeg at jeg ikke har noen myndigheter til å si at det skal være sånn, for det er noen andre som bestemmer. Men
vi stiller gjerne opp for å bidra i det arbeidet. Og så er det viktig at dere faktisk er med på, og da litt tilbake til det Espen Barth Eide sa, er med på å skape troverdighet. For noe av det som da er det nye her, det her med propagandakrigføring, skape tvil, skape misforståelse, der er det faktisk kommunene som kan være med og skape troverdighet. Alle hørte om krimkrisen og små grønne menn. Men i norske kommuner så er det ikke veldig lett å komme inn som små grønn mann eller kvinne uten at noen vet det. Og hvis det kommer en fremmed inn i kommunen, så er det noen som vet det. Og så er det greit å fortelle det, slik at folk er kjent med det. Og det å faktisk ha det apparatet som dere har til daglig, og være litt, tenke litt, være litt overvåkne, er viktig. Ja. Som sagt, det viktigste er at dere fungerer, og jeg skal ikke si noe mer enn det. Og vi er mer enn villige til å stille opp med de vi har lokalt, og det vi har nærmest lokalt, det er da enten Heimevernet, som da har områdesjefer overalt, eller så er det da de lokale avdelingene, enten fra hær, sjø eller luft. Bruk de, vær i dialog med de, for å faktisk diskutere hvordan kan kommunen bistå best mulig i en krisesituasjon. Og dette her skal vi faktisk prøve ut. For de av dere som ikke har hørt om dette her, så kan det hende, jeg skal vise kart etterpå, så håper jeg at alle de som da har en kommune i nærheten av det kartet, i hvert fall har hørt om dette her. Dette er en stort nasjonalt løft. Og da er jeg tilbake igjen til den der firkantsøyla mi med fire nivåer, hvor du hadde NATO, ta imot forsterkninger, norske forsvar og etterretning. Dette er faktisk å trene på å ta imot forsterkninger. Dette er en stor øvelse som kommer til høsten, hvor da nasjonen Norge skal være vertsnasjon. Det er ikke forsvaret som skal være vertskap, men det er nasjonen Norge som skal være vertsnasjon for en stor øvelse. Dette er en stor prøve på planverket, og de kommer da ramlende inn ca. 35 000 mennesker med utstyr og alt som trengs. De skal ha tilgang på veier, de skal bo, de skal ha mat, og så videre og så videre. Det er vår jobb som nasjon å skaffe de. Og jeg ser at det er allerede kommuner som leier ut idrettshaller og så videre. Det her går veldig bra, men det å faktisk være klar over at noen kommuner vil bli betydelig berørt av den øvelsen, er viktig. Vi har veldig tett dialog med DSB i denne jobben for å faktisk få helheten i den dimensjonen. Her er det bare for å si litt om hvilke aktiviteter og hvilke kommuner hvor dette her kommer til å foregå, alt fra sør og til litt nord av, ja, nå er jeg litt usikker på da er det vel Trøndelag da. Så det kommer til å foregå også i Trøndelag, og der er det, og det kommer også inn fra vest, med hvor da styrkene skal transporteres langs vei. De kommer inn til kai eller til flyplass og skal transporteres langs vei. Direktøren pleier ofte å si at denne delen av øvelsen må det sivile samfunn håndtere som en hendelse. Og det betyr at de ROS-analysene dere har gjort blir i denne sammenheng veldig viktig. For her kan det skje ting. Langs vei, utenfor vei, hvor som helst. Så her vil det faktisk være en mulighet, ikke for å kjøre tabletop-øvelse, men her kan det hende at dere faktisk må gjøre noe i den settingen. Forhåpentligvis ikke noe alvorlig, men det er ingen tvil om at her er det mange mennesker som skal, og det er ikke alle som er vant til å kjøre på høstglatte veier i Norge av de som kommer hit. Det er knapt nok nordmenn som er etter hvert, men det er i hvert fall ikke alle andre. Så dette her blir en viktig prøvestein, slik jeg oppfatter det, for nasjonen Norge. Jeg skal ikke si noe mer, men vi har laget et konsept, og som sagt, det viktigste for oss er at vertslandsstøtte er ikke forsvaret i stand til å gjøre alene, men det er en del av totalforsvaret. Takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk skal du ha, Erik Gustavsson, for en grundig og god brief, og en ganske beroligende brief også, synes jeg. Da skal vi gjøre et lite taktskifte.